Dere, når vi nå er samlet her, skal vi ikke ta et møte så vi får diskutert noen ting? Som hva da? Unio. De tror de bare kan komme inn på arbeidsplassene våre og bestemme hva vi skal betale våre ansatte. Vi må sende et klinkende klart signal til disse fagforeningene om at vi ikke lar oss overkjøre på den måten. Ja, snart har de tatt fra oss all makta. Og hva har vi fått tilbake? Hva er det disse fagforeningene noensinne har gjort for oss? Hva? Jeg har fått heve og senke bord. Hva for noe? Heve og senke bord. Å ja, det stemmer. Du fikk deg en sånn. Pensjonsordningen. Ja, ja. Rette pensjon ved arbeidslivets slutt. Dere vet jo hvordan de sleit før i tida. Du får den. Pensjonsordning. Og heve og senke bord, det er to ting fagforeningen har sørget for. Men bortsett fra det... Arbeidstid. Herregud, det går da som en selvfølge. Hvor gamle er de her da? 3 år? 5 ukers ferie, 7,5 times arbeidsdag. Det er noe man tar for gitt. Foreldrepermisjon for mor og far. Betaling for alle. Medbestemmelsesrett. Overtidsbetaling. Sykelønn. Lønn når du er syk. Jeg liker den. Hvem er det som får til sånt? Det er fagforeninger, da. Det er kun deg som har ting, dette, sant? Ok, ok. Og bortsett fra heva senkebord, pensjon, regulert arbeidstid, sykelønn, medbestemmelsesrett, utdanning for alle, og overtidsbetaling, hva er det egentlig sånn, egentlig fagforeninger har gitt oss? Er det noen som kan svare på det? Økt lønn.